I dagens program så skal vi ta for oss det jeg vil påstå Notoddens flotteste område, Trond Aasland. Det tenker jeg fordi at det så gjennomført stilen her på alt, liksom, om det nyere bygg som har kommet. Ja, kanskje ikke akkurat den der opp i Stallbakken, men de nye kontorene til Tinnfoss, det så gjennomført flott Tinnfoss-område. Mm. Og den har jo Tinnefossen, ikke sant? Når vi skal fortelle historien om Tinnfoss, hvor langt tilbake må vi gå, synes du? Vi pratet litt sammen før vi startet, og det lov å spøke litt. Så vi må jo på denne siden av istida da. Ja. Såpass skylder vi publikum. Men tenk det landskapet her, det har jo hevet seg 200-300 meter. Så hvis den går noen tusen år tilbake, så var det en fjord. Mm. Og så vet vi at de første menneskene som kom inn over fjorden, de var jo sikkert interessert i reinsdyr og sånne godsaker. Ja. Men vi ser jo at for eksempel gården Tinne, og at det er en sammenheng mellom den og navnet Tinnefoss, jeg er ikke i tvil om det. Gården Tinne ligger slik til at den kan vi kanskje kalle en urgård. Mm. Vi vet at på Bentsrud så er det funnet gravsteder, og det var vanlig hvis vi går noen tusen år tilbake at gravstedet lå et stykke unna gården. Så gravene der har ikke med Bentsrud å gjøre. Så vi er altså noen tusen år tilbake, helt klart. Og de som kommer hit, de har jo kanskje da observert at her var det en foss. Og så aner vi egentlig ikke, vi er i hvert fall ikke sikre på dette Tinn-navnet, hva det kommer av. Det er flere tanker og meninger om det. Hvis vi ser på landskapet der fossen er, så er det åpenbart at denne fossen har vært todelt. Så det kan jo ha noe med todelt å gjøre, og da blir det Tinn-tvinn. Ja. For eksempel. Ja. Men jeg tenker som så at altså oppe i Heddal på Kasin så finner man en graveplass som noen tusen år gammel, og en ser at måten gravet laget på har koblinger til Sør-Sverige og Danmark, så at det folk som har kontakt den veien også. Vi skal ikke undervurdere våre forgjengere på noe vis, men det område som vi nå kaller for Tinnfoss kulturmiljø, ja, altså det spesielt sånn rent topografisk, og vi kan godt kalle det for arnestedet for industriutviklingen i det som blir bykommunen Notodden etter hvert. Mm. Fordi at er vi lenger tilbake enn 200 år, så var det en mølle noen steder, men det var en kvern knyttet til en bekk og en gård. Ja. Men her kommer det en mølle tidlig 1800-tall, og da er det jo bonden på Tinnnes som har stått for dette, ja. Laget en tunnel gjennom fjellet. For Tinnes kommer etter Tinne, liksom sånn navnmessig, og hvordan man har kommet og flyttet og gitt navn. Det kan vi gå ut ifra. Siden Tinn og Tinne er så kort, man trengte ikke noen nærmere forklaring, men senere så får du et sammensatt navn, Tinnes, tyder veldig på at den ikke så gammel som det jeg kaller urgården, Tinne. Mm. Og så fristes jeg jo til å legge til at legg merke til at altså vi har Tinnåa, vi har Tinnose, vi har Tinnsjøen. Mm. Ja, vi har Tinn kommune, men vi har ingen gårder der oppe som heter noe som helst på Tinn. Nei. Som kan bety at navnet var opptatt. Ja. Det startet med bosettingene her, som av eldre dato enn de første bosettinger i dagens Tinn. Ja. Jeg velger å tro at det
på den måten. Ja. Og jeg tenker liksom, når du tenker på Rjukan og Tind, da, liksom, da det den tindrende Gaustad-toppen, liksom, at det navnet har at det liksom, så det... Det er noen teorier som går i den, ja. Den retningen. Men jeg hørte på en dokumentarfilm her, de hadde ikke helt, for de mente at Tind het Tind. Det var på, i beste sendetid på TV, men Tind het Tind på grunn av at, de hadde, at det var Tind. Da grunnstoffet tinn som var grunnlaget for navnet det kan være tatt av løse lufta. Ja. Og ingenting som kan underbygge det. Nei. Nei. Men tilbake hvis vi tar Tinsjøferja nedover igjen mot mot Notodden da og båten og rafter nedover Tinnelva til ned igjen til Tinnfoss, som jeg påstod er Notoddens flotteste område. Ja, tømmerfløting var jo mye av her. Det var vel også en plass som bøndene, den Tinnefossen, den, hvor det vasa seg, og det var vel noe med hvordan man målte tømmer også, med de skadene som... Du vet, hvis vi reiser gjennom både Lisleherra og Heddal, så ser vi at ja, det var noen virkelig store gårder, og jeg tror det var statussymbol å ha størst mulig låve. Og de tjente seg jo velstående, ikke på korn og ikke på potet. Det var tømmeret som var inntektskilden, og dette går, vi kan trygt gå 300-400 år bakover i tida. Ja. Altså bare tenk på Kort Adler, som... Han heter jo Kurt, men altså han går i tjeneste for den nederlandske eller hollandske konge og får navnet liksom Kort. Men som takk for sin innsats, så får han noen privilegier. Vi er knyttet til Skien og Gimsøy og deromkring. Og avtaler med skogeiere innover i Telemark, som... kan levere tømmer, og vi snakker jo om at Amsterdam og London, og hver gang det var en stor brand i disse byene, så var det store tømmerleveranser fra Indre Telemark. Det var god kvalitet på tømmeret her. Men som du antyder, altså både Svelgfossen og Tinnefossen, det vasa seg godt til med tømmeret. Og det var visst nok sånn at en tylft, det skulle være 12 fra Lisleherra. I regnestykket så lå det inne 13 stokker, fordi at det var statistisk sett noe svinn, ja. Rett og slett. Ja. Så krevende, men det ga inntekter til bøndene. Og det er klart, dette ga jo også, hvis vi ser det i sammenheng med byutviklingen Notodden, så var det jo folk som da hadde kapital til å investere og være med i å bygge en by. Og tenker vi bonden da på Tinnes, så ja, altså, og drive med fyrsetting og lage en tunnel fra fossen til ei mølle. En ting var at det tok tid, men det krevde jo noe midler å sette opp ei mølle, men drar i gang en virksomhet. Og, ja, for det er på slutten av 1700-tallet, ikke det? Jo, da er det i gang. Ja. Og så finnes tallet 1807 på murveggen inne i Myrens dam. Ja. Så vi kanskje tror at da var gjennombruddet skjedd, og de er i gang. Men jeg vil jo si at det, området som i dag kalles Tinnfoss kulturmiljø, og er freda, det er arnestedet for industriutvikling i dette området. Mm. Og hvis vi ser hva som kom ut av det, så om det ikke er unikt, så er det i alle fall veldig fulldekkende for kall det industrialisering i Norge, fra mølle via sagbruk, og til både da elektrokjemisk industri, som er Hydro, som kommer etter hvert og leier strøm, og elektrometallurgisk, som er Tinnfoss jernverk. Mm. Alt dette har koblinger til dette området, Tinnfoss kulturmiljø, som jo også består i boligområder, forretning. Altså det er så mye som...
egentlig ganske representativt for store forandringer i samfunnet som skjer på 18- og 1900-tallet. Ja, for det sies jo at når Hydro kom i 1905, så begynte de å lage boliger for sine arbeidere, men Tinnfoss hadde jo faktisk gjort det tidligere på 1800-tallet. Ja da, men da det jo en fristelse å kalle det innkvartering. Ja. Fordi det var ikke akkurat eneboliger. Nei da, det var det ikke. Men ikke sant, liksom, drev du et bruk, så var det faktisk knyttet noen krav til det. Og det gikk jo i retning av at man skulle innkvartere. En skulle ha et skoletilbud, så det var også en del av pakka. Og vi før år 1900. Ja, for den skolen, Tinnfoss skolen, startet vel i 1885, hvis ikke jeg husker feil, og ble avløst av når folkeskolen kom oppe på Rambern der. Var det i 1909, tror jeg? Jeg husker ikke. Der omkring. Ja. Så de drev jo en del år med privatskole, da. Og det var hovedsakelig for barn av arbeidere på Tinnfoss. Det var det. Ja, ja. Så pratet vi om dette med tømmerdrift, og det ble en god butikk for bøndene både i Lislæra og i Heddal og i hele dagens Notodden. Så kommer en svenske inn, det liksom etter Mølla, så det en sånn veldig kort historie egentlig, for det gikk jo ikke så bra med han Lagervall, som kom hit og skulle lage Mølle, omtrent der som Holta-kanalen er i enden av Holta-kanalen i dag, kanskje litt lengre oppå, for det må jo være på toppen, på oversida av Tinnefossen, vi antar, siden den, for den forstånd. Men vi vet vel ikke bedre enn at det var en flom som ødela investeringene han hadde gjort. Ja. Og det er jo en del av bildet, at vannføringen i Tinnoa, den er omskiftelig og uforutsigbar. Ja, i hvert fall før oppdemmingene, ja. Veldig verre før oppdemmingene. Ja. Så det var risiko, og det kunne altså gå veldig, veldig galt for noen. Men så når vi kommer til 1870-tallet, så er det jo en vilje til å ta den risikoen. Mm. Og jeg tror jo vi kanskje skal si at etter hvert så er det jo en kar fra Kristiansand med navn Hirschebom som investerer 1 million kroner. Ja. Og da blir det en papirfabrikk. Ja. Men altså, han har jo en driftsbestyrer Utne som skriver sine årlige rapporter med alvorlige hjertesukk. Altså, tenk, det var jo ikke bare å få varer levert over heia fra Kongsberg. Det var vel lang vinter og klein vei og dårlig postgang. Og utover Heddalsvannet så var det jo islagt halve året. Ingen isbrytere. Så det å få varer inn og varer ut. Akk, vi er glad vi ikke var i deres sko, tenker jeg. Ja. Så dette gikk jo ikke spesielt godt, og så er det jo en konkurs da, når vi kommer til 1894. Bare tilbake, han Kirsebom da, som på begynnelsen av 1880-tallet investerer den millionen og fremover mot konkursen som du, det var vel da han som bygde der som arkitekt, sørarkitekt, den byggmassa som ligger på nedsida, som en periode ble kalt for det nye fabrikk, og så det som i dag er Telemarks kunstmuseum, det er liksom den, der lå den gamle fabrikk som var en trebygning når Kirsebom holdt til her. Ja da. Ja. Det kommer mot slutten av 1870-tallet. Og det er to tresliperier i denne virksomheten, og litt ulike typer av papirer og cellulose. Og som du sier, så var tresliperier som er bygg i dag da, i murstein, det var en trebygning, og dette brenner. Men de nye eierne etter 1894, de ser jo mulighetene i å bygge det opp igjen, og det er jo litt artig at de la ut på en studietur. Og nå snakker vi om fem herrer,
Det to stykk Holta, og vi kan godt si det to stykk Hansen, og det en Skjøtt. Og disse navnene finner vi jo igjen på nordveggen på borgen Tinnfoss 2. Men dette folk som de var erfarne innenfor trelast og papirvirksomhet i det hele tatt. De har jo forutsetninger for å få dette til å gå rundt rent økonomisk, men de legger altså ut på en studietur. Så vi liksom kommet til Saugbruksforeningen i Halden, og så opp Haldenvassdraget til Ørje, og der det jo en papirfabrikk med tresliperi. Det bare å reise og se. Vi kjenner oss igjen. Så om de lånte med tegningene, hva vet jeg, men det kommer altså opp et nytt tresliperi. Og jeg minnes, hvis vi en 13-14 år tilbake, hva arkitekt Truls Corneliusen sa. Han var jo bare stum av beundring for detaljene i konstruksjonen, hvor solid dette var. Og bygget står jo ganske stødig fremdeles, og vi har fått et museum oppe på loftet. Et loft som var et råloft i mer enn 100 år. Det er noe så. Men altså et praktbygg i 2023. Veldig, veldig attraktivt. For kunstnere som vil stille ut sin kunst i... Det mange som har kommet hit og måper når de kommer arealer. Inn i salen og ser hvor de skal ha utstillingene sine, for det... Jeg tror noen opplever det som veldig ærefullt å få så god plass. Ja. Men denne her lagervalen som da gir seg... konkursbo i 1894, blant annet det som de som vi kjenner i dag, da, to av de fem, Holta-brødrene, Ole og Hans, ja Holta, kommer til Notodden, kjøper konkursboet i 1894. Brenner de 1895? Eller, for jeg har sett bilder fra 1896, og da det brannruin. Mm. For det har jeg liksom hørt masse forskjellige årstider i forhold til den brannen. Der verserer det mange forskjellige årstall, men i hvert fall det var en brannruin i 1896. Ja. Det har jeg sett på bilder. Ja. Og det fornyet i 1898. Da kom den murbygningen som i dag. Ja. Nettopp. Og så det jo begunstiget fordi H.C. Hansen, som omtales som Møsvannsdammens far og mere til, det en mann som har døtre 6 og sønner 12. Oi. Så han kunne jo velge blant dem og sender Hans Abraham, som har samme navn som sin farfar. Han godt utdannet, har den riktige erfaringen, 26 år, og blir bestyrer for det som bygges opp her etter 1894. Og de har lønnsomhet etter et halvt år. Ole Holta har sagt til meg at han tror ikke det hadde gått uten Hans Abraham Hansen, har han sagt. Det veldig mye som underbygger det, og denne Hans Abraham Hansen var jo åpenbart mangfoldig i sitt talent. Så han hadde jo i grunn alt ifra å liksom styre den daglige drift og lede prosjekter til å være kasserer og personalansvar og så videre. Han jobber i 20 år, og da han... mer enn sliten. Ja, for han kommer, jobber masse, og så han bare borte. Han dør i en alder av 46 år. Ja, han gjør det. Ja. Men var han i Tinnfoss til han var så gammel? Han i Tinnfoss til 1913, det et år før han dør. Nettopp. Ja. Så han sliter seg rett og slett ut på... Ja, de sier han aldri hadde ferie. Nei. Men så trøster jeg meg med at vi har jo funnet bilder av han da, med familien, og de på tur helt opp til Tinnsjøen. Nettopp. Så langt har de nå i hvert fall klart å komme. Hatt en liten tur opp til Tinnoset. Ja, ikke lenger, nei. Nei, jeg har aldri sett noe som tyder på at han var lenger unna enn det, så noe ferie å snakke om, det var det altså ikke. Men
med hans lederskap så blir det lønnsomhet, og hvis vi ser hva som skjer, og jeg synes jo vi skal trekke Ole Holta den første inn, fordi han får jo titlen direktør, og han får rollen som styreformann, og er nok en gründersjel av format. Så det kommer en kalsiumkarbidfabrikk som leier strøm fra Tinfoss 1, som står ferdig i 1901. Ja, i 1901 kom da den Tinfoss 1, ja, bygget som ligger helt nede ved elva. Ja. Ja, og det er klart, økte inntekter og større overskudd. Så det heter jo at fram mot 1910 så har Tinfoss Papirfabrikk AS bygget opp en kapital i nærheten av 1 million kroner, som er mye penger den gangen, som igjen gir nye muligheter. Men det skjer jo ting som er viktig allerede i 1904, for da er Sam Eide i landskapet. Ja. Og Sam Eide, han har jo med seg 3 svensker, for sikkerhets skyld. Jeg bruker å si at de gjør en Tor de Telemark, siste uke i februar 1904, og de er innom her. Og de spør, og vi må anta, fordi at når de bygde nye tresliperiet slutten av 1890-tallet, så bygger de også det lille kontorbygget ved brua. Og vi må anta at det er der Eide og Wallenbergene og den fjerde, som heter Knut Tilberg, har banket på. Og de spør om 3 ting. Leie strøm ifra Tinfoss 1, leie elektrotransport ned til kysten, og om de kunne kjøpe Svelgfossen. For så, den eide Tinfoss? De hadde kjøpt den fra bonden på gården Høymyr og bonden på Flåten i år 1900 for 30 000 kroner. Og nå selger Tinfoss fossen for 210 000, kort fortalt, ja, noen år senere. Det er jo ganske god fortjeneste. Ja, men, i hvert fall hvis ingen hadde bruk for den fossen. Det var et så stort prosjekt at det var uoverkommelig for dem. Men som dagens Ole Holta sier, jeg tror min bestefar ønsket å legge godt til rette for dem. Mm. Så den første Ole Holta har antagelig vært opptatt av at med disse investorene så var det faktisk mulig å få til en stor vannkraftutbygging ved Svelgfossen. Ja. Som kunne skape industri, og da tar vi kvantesprang inn i det 20. århundre. Og det var de interessert i. Men enda viktigere tror jeg det var, ikke minst for den første Ole Holta, som er utdannet agronom fra Landbrukshøgskolen på Ås. Og når han forstår at her kommer Eide sammen med svenskene, og sier vi har til hensikt å bygge en forsøksfabrikk ved Hedalsvannet. Vi skal lage gjødsel av luft. Ja, det liker nok en agronom. Ja, det er klart han gjør det. Og det sies jo at når de kom i gang da, sommeren 1905, så ble det jo gjødsla ute på tunga. Og det ble gjødsla på åker og eng hos Sam Eide. Han hadde en eiendom ute på Bygdøy. Og, ja. Ja, det var her i Notodden de første. Og så kommer kongen av Siam eller Thailand og kjøper, ja, etter hvert. Når de ser at det her er fruktbart. Da har det gått 2 år til, og vi har tatt enda noen steg framover. Men det viktige er altså at jeg tror Ole Holta på sitt ord, når han refererer til sin farfar, at han ønsket virkelig at dette skulle lykkes. Og Sam Eide, han sier jo at dette var folk han forstår han kan gjøre forretninger med. Og det er en flott attest. Mm. Så vet vi at senere, så det blir jo gnisninger og mer til. Men det var en god samarbeidsånd i de første timer og uker og måneder og kanskje noen år til og med. Fordi legger vi på et par år, så ser vi, jeg har fått ifra familien Aubert i Skien, som sitter på arkiv, etter Hans Holta.
Og der finner vi et dokument fra 1907, som handler om at de har i hvert fall gjort en foreløpig avtale om at Tinnfoss skal bygge ut det østre løp på østsiden av Tinnefossen for å produsere enda mer strøm som Hydro trenger. Ja. For de hadde kjøpt en liten foss til litt lengre oppe for Tinn. Var det ikke en liten foss litt lengre oppe der også? Den som de kjørte i kanalen, lå ikke en foss der også? Oppe for Tinnefoss? Vel, i hvert fall den de fører inn til kanalen. Da. Ja, da vil vi, ja, jeg vil kalle det et stryk, Sagafossen. Ja. Der var det en mindre gård, og det har absolutt vært noen sagbruk. Aktivitet der. Det høres sånn ut på navnet, ja, Sagafoss. Ja, men for å si, det store her lå jo i dette at ved å lage en kanal som er i hvert fall 900 meter lang, så får du inntaket høyere opp, og du får et relativt større fall da, ned i kraftverket Tinnfoss 2. Og så er jo det spennende i dette at når det finnes et dokument fra 1907, så forstår vi jo at, ja, Tinnfoss-folkene må ha tenkt, vi har en kunde, de vil kjøpe mer strøm, men kanskje skal vi selv bruke en del strøm når vi setter i gang et prosjekt. Og det som kommer ut av det er en forsøksvirksomhet. Det lå et lite forsøksanlegg på østsiden av broa, og der prøver de å utvikle en metode for elektrosmelting av jern. Ja. Det er der parkeringsplassen foran borgen er i dag, den ja, området der. Ja, der er vi. Det står et skilt som forteller at her var forsøksanlegget. Og når det lykkes, så legger den jo samtidig grunnlaget for å etablere Tinnfoss jernverk. Ja. Hvilket år? Var det 8 eller 9 du sa nå? Ja, jeg vil vel si at gjennombruddet, det er jo en spesiell begivenhet når de har den første tapping, og vi er i 1910, om jeg nå husker rett. Men da har en jo både sagt A og B, og så når vi kommer da til 11 og 12, så bygger vi jernverket, og i 1913 så begynner vi å produsere på Tinnfoss jernverk. Med strøm fra Tinnfoss 2. Ja, borgen. Borgen. Og borgen er jo i seg selv ikke bare kunstverk, men den er virkelig en messeverd. Og hvis vi spør hvordan kunne den komme til å se ut som en tysk middelalderborg, så har vi vel tilstrekkelig grunnlag til at vi kan si jo, det var visst nok slik at og nå snakker vi om noen som fikk mulighet til å dra på ferie. Ja. Og det var altså Ole Holta, den eldre. Ok. Som har vært i Tyskland. Og han har sett flotte middelalderborger. Og han har sett kanaler. Og de to tankene kan han ta med seg hjem. Og så kan han legge inn en bestilling hos arkitekt Finn Knudsen, som er en person som Tinnfoss har brukt til forskjellige ting, og som har en tilknytning til Skien i en periode, tegner en villa i Skien som i dag går under navnet Borgenvillaen. Men Borgen var jo en svigersønn av Ole Holta. Så når Ole Holta i 1908 flytter til Notodden, så er det svigersønn som kan flytte inn og sette navn på Borgenvillaen, som er et flott hus i Skien, renovert ganske nylig og virkelig et smykke i bybildet. Men det er arkitekt Finn Knudsen. Så vi har borgen både i Skien og på Notodden? Vi har borgen både på Skien og på Notodden, ja. Og altså, han har jo jobbet sammen med grunnleggerne i Orkdal, Tams-familien, de har drevet med ferdighusproduksjon. Oi. Og vi er på 1890-tallet, ja. Så det står jo et ferdighus i Kanalveien, som var gevinsten i et lotteri. Ja, den men det er brune altså, tømra som... Ja, da, men ja. Det er altså Finn Knudsen. Så at Ole Holta, den eldre, gjør en bestilling til han, det...
Det jo ganske nærliggende på alle mulige måter. Mm. Og han bestiller en borg. Mm. Og knytter dette sammen da med en kanal som jo også var i overkant ristig, fordi at kanaler på kontinentet, det var vannføring med mer organisk materiale, humus som vi kaller det, sånn at det pakket seg og ble tett, mens Holta-kanalen mot vest, så var den kunstig anlagt. De sprenger ut og de flytter masser, men dette lekker så det holder. De må jo støpe betong. Så den er helstøpt til slutt? Den er tilnærmet helstøpt og blir aldri helt tett. Det renner litt vann, en liten bekk her og en liten bekk der, og er en liten ørret dam bak adminiet til Tinfoss. Ja. Men de fikk det til. Ja. Og de gjør jo dette så pietetsfullt at de til og med hyrer inn en for å stå for en kunstnerisk utsmykning. Så det er ikke bare tårnene, men altså det er jo hoder på veggen, og det er interiører som også er veldig spennende. Innbefattet så finner vi på et gelender disse typiske strømsymbolene, som vi også finner i byvåpnet til Notodden. Og årstallet 1913, det treffer jo helt perfekt slik sett. Nå tok det vel lang tid egentlig før Notodden fikk det der byvåpnet fra, fikk en bystatus. Jeg så noen papir på det, det er jo liksom jeg tenkte, jøss, det tok ikke så mange år før man, ja. Men tilbake igjen til Borgen og Holta-kanalen. Hvor mye strøm, det står fire trafoer eller turbiner inni der? Ja, det er det, ja da. Jo, vi snakker nok om en rundt regnet 15 000 hestekrefter, mens Tinfoss 1, det var fra starten 2000, og så var det jo slik at når Wallenbergene var her, så de muligheten allerede i 1904 til å utvide det kraftverket, og installere slik at de kommer opp i ca. 5 000 hestekrefter. Og det var jo da Wallenbergenes eget ASEA som har leveranser, det passet godt for dem. Ja, ja, det var en fin del av avtalen kanskje. Absolutt, ja. Men det må jo vært en kraftstasjon her også før 1901, for den ble jo drevet industri her, papirfabrikk fra 1870-tallet, så finnes det noe nedskrevne papir på det? Ja, absolutt. Ja. Vi må jo for det ene si at tresliperiet, og vi er i den tida hvor dette var en stor trebygning, da brukte de mekaniske kreftene i vannet i tre kammer, hvor tømmerstokken blir slipt ned. Og steinene de bruker, det er jo de dekorative rekkverket vi omgir oss med. Ja, for når de var slitne, så bytta de ut. Da bytta de ut, og i stedet for å kaste dem, så setter de dem opp, og dette er jo flottere utsmykning enn man kan drømme om. Ja, står jo helt fra Borgen og hele veien til Myrens dam. Men da var det 700 hestekrefter i bruk. Men så finnes det et bilde som jeg tror er tatt i 1899. Og for det finner vi en bok fra år 1900 om industrien i Telemark. På det bildet så ser vi at det henger en ledning ned fra taket, og det er lamper inne i tresliperiet, som selvfølgelig forteller at jo, det er altså elektrisk belysning. Mm. Så finnes det et bilde. Jeg er noe usikker på dateringen, men det er et bilde som er tatt på et tidspunkt hvor de holder på taket på Tinfoss 1. Så om dette da er byggingen i 1900-1901, eller om det er utvidelsen 1904, usikkert. Men på det bildet så ser vi at i forgrunnen så er det en flaggstang. Den er der i dag. Rundt flaggstangen, der ligger det en avdanket turbin.
og den ligger der I dag. Og går vi og ser på den, så ser vi at den sliten. Den har gjort sin tjeneste og tatt vare på. Og det må jo bety at dette noe som virkelig har en historie å fortelle, så viktig at vi kaster ikke den slitne turbinen, vi tar vare på den. Ja, den ligger da og flaggstangfundamentet rett ved Tinnfossbrua I dag. Ja, det det. Ja, det det. Og så det en bok fra 1913 som sier at ved Tinnfoss så fantes det allerede I 1877 et mindre kraftverk. Og det fremdeles I drift, står det I boka I 1913. Oi. Og da tenker jeg at hvis dette var dikt og fantasi, da ville man jo blitt arrestert for det umiddelbart. Så dette må vi tro på. Og så det jo spennende da, fordi altså, I min barndom så lærte vi om Norges første kraftverk, at det var på Senja, og vi tidlig 1880-tall. Men her vi på 1870-tallet. Og så har jeg sett at Fredrikstad nå påberoper seg å ha verdens første kraftverk. Ja. 1877. Og vi vet jo også at Edgar Gunnarsen, en lokalhistoriker og ingeniør, han har jobbet en del med dette, skrevet mange artikler, og han lager en fortelling om en kontakt til Fredrikstad. Ok. Så ja, vi driver og konkurrerer med Fredrikstad da. Og det jo veldig artig at hvis en søker på Google, skriver verdens første vannkraftverk, så får den jo flere henvisninger til USA og England, og vi liksom litt inn på 1880-tallet, men I en artikel I Store norske leksikon, så dette listet opp, men så står det, men alt dette kan være feil, fordi på Notodden allerede I 1877 var det et lite vannkraftverk. Fått inn en note der på det. Ja. Ja, men det bra. Vi må se litt på disse bygningene da. Jeg tenker jeg som her I dag sånn at folk når de nede på Tinnfossområdet og går og kikker så vet de når det ble bygd og hva det ble bygd for. Du sa at det der som Dag Bratsbergengen holder til og har atelier I dag, gamle kontorbygningen. Men så var det i 1908 så bygger de en ganske så mye flottere kontorbygning her på Tinnfoss. Jeg nevnte at Tinnfoss tjente gode penger. Så klarer jeg ikke helt å legge bort den tanken at jeg har stilt spørsmålet både til den ene og den andre om var det et konkurranseforhold mellom Tinnfoss-eierne og Hydro. I alle fall, Hydro bygger jo sitt gjestehus Admini I 1906. Og det går bare 2 år, så har Tinnfoss papirfabrikk bygd sitt Admini. Og ser en på innsiden, så det jo treutskjæringer av Jon Borgarsson, som det på Hydro sitt Admini. Og på veggene du finner flotte malerier av Torolf Holmbo, som det også I Hydro sitt Admini. Så at Tinnfoss ville være noen lillebror her, det tror jeg nok ikke de tenkte seg. De ville være jevnbyrdige. Og samtidig så bygges det jo rundt adminiet til Hydro på Villamoen funksjonærboliger. Og de arkitekttegnet, og det jo staselige og populære hus å bo I dag. Og så kan en si det jo ikke mindre staselig og mindre populært å bo I kanalveien. Arkitekttegnede boliger for Tinnfoss-selskapene sine funksjonærer. Og jeg har faktisk spurt Ole Holta, var det slik at en konkurrerte med Hydro også på boligstandard? Og så får jeg et svar som jeg lytter til, fordi han sier jeg tror nok at vi måtte møte forventningene som ble stilt av ingeniører I den metallurgiske industri. For det var jo også en virksomhet som var mange steder I landet, og
skulle en være konkurransedyktig, så måtte en kunne stille opp med gode boforhold. Og så ser vi jo, når vi tenker på Grønnbyen, så ser vi i grunn motstykke i det den første Ole Holta ønsket skulle hete Kanalbyen, men det har jo i godt og vel 100 år gått under navnet Hyttebyen da. Det er rødmalte stuer. Ja. Men det var på et vis Tinnfoss sitt svar på arbeiderboliger knyttet til industrien. Ja. Kanalveien og ingeniørboligene der og Hyttebyen med arbeiderboliger. Som en del av, som jeg sa, det fineste området som jeg føler vi har, og gjennomført vi har i Notodden. Og som jeg husker, jeg gikk oppe på det som da het høyskolen, som i dag er universitetet, så kom det jo folk utenbys fra. De ble jo helt fascinert av det området, og ikke minst borgen, da, den synes de jo var veldig, veldig festlig, men liksom, det er et fantastisk område, Trond. Tenk, hvis du nå er oppe på USN, som det heter nå, så var jo det Setre, og navnet Setre, ja, det har jo vært opprinnelig setervirksomhet. Vi kan tenke oss at dette har nok vært i en sammenheng med gården Tinne. Det samme med den store gården først den kommer til fra Kongsberg mot Notodden, som vi kaller Høybø, men som er Heibø, gården mot Heia. Nettopp. Ja, og under, i tillegg, altså Våla-Våla-toppen, igjen en sammenheng med Tinne, og så vet vi at under disse gårdene så ligger det noen plasser. Vi hører historier om folk på Susrud, og da er vi på en plass veldig nær Tinnefossen. Det suste litt, så det ble Susrud. Susa fra fossen, ja. Rydning, ja. At når bonden på Heibø hadde vært nede og hentet litt malt korn, så ramlet det av et tønne på Susrud. Men det var greit, fordi at der var noe inngifte og slik, så det passerte. Er vi litt lenger opp der hvor Sagafoss er på den ene siden, så ligger det jo en plass på den andre siden da, som heter Gvesrud. Og det er klart det var ikke helt stille der heller. Nei. Så det var noe å gvese fra Stryk eller Fossen. Ja, en litt annen lyd. Altså, en litt annen lyd. Det var mer gves enn det var sus. Ja. Og så er Kasin oppafor der, da. Men, ja, så ja. Har vi jo... Og det er navn som tyder på at det har vært bosetting her i ganske mange hundre år. Ja, og Lien da, det er Lienfossen. Ja, ja, ja. Var, og, absolutt. Ja. Denne plassen Sagafoss, den forsvant jo. Ja, den gjorde jo faktisk det. Fordi det var vel et påtrengende behov etter hvert for å bygge ny vei til Islæra og mot Polkersjø og Grønvollfoss, Årligfoss, ikke minst det. Og da fikk de som bodde der, de fikk mulighet med kommunens hjelp til å flytte opp på Kåfjell. Så nå er vi jo over Lienfoss. Og så ble det vei der hvor det var gård, rett og slett. Så der kjenner en seg ikke igjen i landskapet i dag. Nei. Store forandringer. Mm. Tilbake igjen til noen bygninger. Da. Vi har jo et begrep også, stallbakken. Vi kan jo ta det som begrep, for der bodde hesten før Holta fikk bil. Ja, det var kanskje en overgangsperiode der også, men før Holta og Tinnfoss fikk bil, så var det hest som gjaldt. Det var stall i stallbakken. Og siden du antyder Holta og bil, så ja, altså Ole Holta, det sies om han at han var jo interessert i bil. Men igjen da, antagelig sånn som Sam Eide, så han vel for seg at han skulle ha en sjåfør. Men så skulle han selv sitte i baksetet og ha full kontroll. Så Ole Holta skal ha ment at da måtte han jo ha et håndbrekk i baksetet. Men sånne biler ble ikke laget.
Så det varte og det rakk før Ole Holta satte seg I en bil. Men så vet vi at sønnen da, Halvor Holta, født 1896, han var jo hele sitt liv en stor bilentusiast. Han hadde nok til enhver tid, I hvert fall som voksen, minst to biler. Og det fortelles om Halvor Holta, at han møter til førstegangstjeneste med egen bil. Det var ikke så helt vanlig før 1920. Og hans førstegangstjeneste, den bestod visst nok I å være sjåfør for kommandanten på Moen. Ja. Så må vi jo også selvfølgelig innom Myrens dam. Mm. Som jeg har forstått, det navnet Myren har kommet sånn litt sånn I ettertid, har jeg liksom skjønt. Men vet du hvem han Myren var? Det var et selskap I Oslo. Ja. Vi har Myrens verksteder, vi har ingeniør Myren, så de sto nok for utbyggingsprosjekter. Så de har fått navnet hekta på dammen. Denne dammen, som bygd I flere omganger. Mm. Det ser en jo også bildedokumentasjon på. Mm. Men slik som han står I dag, det 1907 som det der navnet, eller som også rissa inn I fjellet sammen med 1807? Det også rissa inn, og vi må jo tenke oss den utvidelsen som skjer rundt 1905. Fordi da blir det større vannføring, ja. og det en turbin, et rør på 4 meter I diameter, som kommer ut der vi I dag går inn til, om vi kaller det, konsertlokale. Det har vært mange konserter I Myrens dam I bluesens første år. Men det røret, det går jo I dagen. Det passerer mølla som bonden på Tinnes hadde, før det går ned under bakken. Omtrent der vi går inn til Telemark kunstmuseum nå. Og så under bakken det fortsatt intakt. Ja. Og inn I Tinnfoss 1. Så der røret nede I bakken fortsatt? Røret nede I bakken. Det ligger en drøm der om å kunne gjenåpne dette. Men Myrens dam som sådan, det klart det ga jo da en kontrollert vannføring inn I kraftverket, og det ga en kontrollert tilgang til vann for å produsere strøm I tresliperiet og papirfabrikken. Så viktig og veldig, veldig spennende å se hvordan de har sprengt ut for å få et ganske stort vannmagasin I tillegg til at det ligger en tunnel I fjellet, helt tilbake til begynnelsen av 1800-tallet. Jeg har pratet med Ragnar Moen om, som vokste opp sine 8 første år I Stallbakken, som brant vel for en, det må være en 10-12 år siden, kanskje enda mer, og tiden går fort. Vokste opp der, og Tinnfossområdet var jo Hanses leikeplass, og blant annet Tinnesøyren da, som det også I senere tid har skjedd ting. Når du drar linjene bakover, så kan jeg jo si min mor, som enda eldre enn Ragnar Moen. Hun har gått bort nå, men hun ble 94. Og Ragnar Moen I år 95. Men moren min, som vokste opp på Tinnesmoen, forteller jo både om kyra som kom fra Tinnes og ned på Tinnesøyren, og gikk der og beita, og ungene hjalp til litt med å få kyra hjem. Så det var jo, som Ragnar Moen har opplevd, ja, det var leikeområde. Og jeg har også slektninger som har vokst opp på Tinnesmoen, og som forteller om elva som
badeplass. De villeste av dem, de kastet seg ut i vann og drev med elva helt ut på Heddalsvannet. Oi. Unger var tøffere og hadde lov til mer før i tida. Ja. Men denne øyren, det gikk jo vann på begge sider. Det har skjedd stegvis mange forandringer i det området. Men noe av det som har skjedd, det synes jeg at vi knytter sammen med Tinnfoss-selskapene sin måte å utøve samfunnsansvar. Da har jeg først lyst til å nevne at det var Tinnfoss som sto for Notodden kirke. Bykommunen hadde ikke penger til det. Og den innvies 1938. Men så legger vi på 30 år, og da er det denne Halvor Holta, det var han jeg nevnte med bilkjøringen. Han kom litt lenger, sies det, på en ferietur enn sin far, som bare kom til Tyskland. Ja. Og da snakker vi jo om et nytt begrep på 60-tallet. Og det var ganske romslig. Det var begrepet syden. Ja, det er et ganske romslig begrep. Ja. Det er romslig. Men så hvor han var, det skal jeg ikke spekulere i. Men han kommer hjem og er på jobb igjen. Og så sies det at han skal ha snakket med kontorsjef Olav Odden på Tinnfoss Jernverk. Ja. Som får høre at jo, det var deilig temperert vann, badevann der i syden. Skal vi ikke nå bygge en svømmehall? Og da er Odden ganske rask til å svare, det gjør vi. Ja. Og da bygger de Tinnfosshallen. Og så har jeg vel fått høre at i familien så var det nok en tanke om at de skulle jo gjerne til gode se byens befolkning, men de skulle jo absolutt til gode se sin egen familie. Jeg tror at det var noen år hvor det var en dag i uka, at det var Holta-familien som fikk lov å disponere. Ja. Men dette blir jo etter hvert da et bad som kommunen drifter. Ja. Og det ble jo veldig viktig når Notodden bad, som lå i Birkelandsgat, inn mot Grønnbyen, ja. Inn mot Grønnbyen. Når det brenner rundt 1976, så måtte man i veldig stor grad lene seg mot Tinnfosshallen. Ja, kom den, var det i 69 Tinnfosshallen stod? Jeg tror den var klar da. Ja, ja. Men ja, for det var det som du sa, Holta-familien som hadde betalt den, måtte selvfølgelig ha litt hevd på den, i hvert fall innimellom. Men hva tenker du, at den var bygd for hele byen, og ikke for Tinnfoss-ansatt som først og fremst, det var liksom jeg kan i hvert fall huske. Siden vi hadde en svømmehall allerede, som sikkert det var mye folk i, spesielt i helgene, vi antar. Jo, men Notodden bad, det var 12,5 meter. Så det var ikke, det var begrenset på alle mulige måter. Og jeg kan absolutt huske tidlig 70-tall at jeg var i den svømmehallen nede på Tinnesøyren. Så det var absolutt for folk flest. Så har jo, og da kom vi til neste generasjon, to generasjoner, til Kjetil Holta og Notodden stadion, som jo også har vært en investering til beste for byen. Nå har jo det hatt sine vanskeligheter, men det er jo gjort betydelige investeringer der nede. Virkelig. Og det ville ha kostet skattepenger hvis du og jeg skulle ha betalt for det. Altså, vi har jo i hvert fall vært forskånet for det. Så skjer jo noe på 50-tallet også, da. Vi må ta med det, tror jeg, i form av kraftstasjoner. Når kaller det for Tinnfoss 3? Vi kaller det for Nye Tinnfoss 1, fordi den første Tinnfoss 1 blir jo lagt ned, og blir liksom et verkstedbygg, og absolutt et godt egnet sted for et fremtidig museum.
hvis det var opp til meg, så vil jeg jo si at det ligger veldig godt til rette. Men penger vokser som kjent ikke på trær, så tålmodighet og langsiktighet, det hører med her. Men selvfølgelig, utbyggingen med oppdemning, vi kaller det Sagafoss-dammen, det egentlig litt sånn, altså siden Sagafoss var litt lenger opp, men det noe det navnet vi bruker på det. Men det ga jo da, på å si, en ny tid for Tinnfoss og jernverket med mye større kraftproduksjon, og også mulighet til at den kunne legge ned borgen, Tinnfoss 2. Det har Tinnfoss valgt å ikke gjøre, fordi som område for øvrig så er også det bygget fredet, og alle mulige gode grunner til å ta godt vare på det. Og da er det faktisk bedre at det er noe oppvarming i bygget enn at det bare står og fryser i vinterhalvåret. For det er en turbin der som fortsatt er i... Det er det, ja. Sånn sett så er det sjelden vare. Et kraftverk fra 1912-13, og vi legger på 110 år, og det er fortsatt i drift. Og så er det jo slik at moderne kraftverk, det vanlige er at de ligger inne i fjell, og vi ser ingenting. Men denne borgen, det sies å være et av de vakreste kraftverk i Norge, og slik omtales det også i et bokverk om kulturminner i norsk kraftindustri. Mm. Og jeg er helt enig. Mm. Så må vi avslutte litt med å se på mulige, liksom, fantastisk flott område i dag, men det er potensielt, det er ikke mye som skal til, for liksom, man kan løfte det enda et par hakk som et rekreasjonsområde, som kanskje et enda mer populært turområde. Liksom, vi hadde liksom den der lysfestivalen for en del år siden. Ja, Tinnfoss lyste jo opp fossen en vinter her, fantastisk flott å komme, og du kunne jo se disse her, du kunne jo se disse her trolla som Kittilsen hadde malt i, som har malt for Hydro i Svalfossen, liksom i isen der på vinteren, liksom det, og den lysfesten da, som var for en kort periode, og så ble den slokka og så borte, liksom få sånne ting, det er ikke mye som skal til for å få sånne ting permanent, som igjen da vil løfte liksom området enda noen hakk. Myrens dam for eksempel. Vi har jo fått en verdensarvstatus fra 2015, som gir både forpliktelser og muligheter. Og en god del ting kan gjøres uten at det koster skjorta. Og jeg tror jo at vi, hvis vi velger det sporet, at vi vil at denne verdensarven skal være noe annet enn at vi pynter oss med et navn, så må det faktisk aktivitet, tilbud og attraksjoner til, og aller helst gjennom det meste av året. Og da er det åpenbart at sammenhengen mellom Hydroparken, industripromenaden som går gjennom gamle jernverksområdet, langs det vi kaller Linna, hvor papiret ble transportert på jernbanevogn til utskipping, opp til Tinnfoss kulturmiljø. Og industripromenaden går videre gjennom kanalveien, og den bør jo en gang i fremtiden få et endepunkt helt oppe ved Svelgfoss. Mm. Men i dette området hvor vi ser hvor vi er i dag, det er jo titals, og jeg skulle nesten si hundretals bobiler nede på Nesøya. Folk føler jo åpenbart at Notodden har noe å tilby, og vår utfordring må være å foredle de kvaliteter og produkter som folk forbinder noe positivt med.
om det ikke er annet enn at de går tur med bikkja for å lufte seg litt i dette området, så må de få mulighet til gode opplevelser. Og ja, jeg tror jo at området Tinnfoss kulturmiljø er i hvert fall underkommunisert som attraksjon og opplevelsesarena. Så vi må lage planer, og vi må ta dette steg for steg. Det er jo en god ting blant mange med verdensarv, at man har den for evigheten. Det betyr ikke at den skal somle, men vi skal heller ikke forhaste oss. Vi skal bygge stein på stein, tenker jeg. Ja, og den linna som du var inne på, da, så i starten der så var det vel med hest som kom først, og så med vogner etter, sånn helt fra starten, og så kom var det ikke elektrisk trikk-type greier som også gikk over på batteri og fornybar energi? Det var fornybar energi, ja. Nei, vi har alle elementer i industriutviklingen her. Det var det jeg skulle si. Det er en fin trasé å gå da, fra for eksempel Bobilparken og opp til Tinnfoss kultur. Hva heter det området? Tinnfoss kulturmiljø. Ja. Fredet i 2015. Ja. Men da er det ikke sånn at vi kan bare lene oss bakover og så vente på... Hva kan vi som Notodden-borgere gjøre, tenker du, liksom for å bruke området, liksom? Liksom for å... Liksom, for å få det her litt mer opp i dagen, da. For jeg tenker at det har kommet en del plakater og litt informasjon opp, men ikke all verden siden 2015. Det er min påstand, da. Og min påstand er at det har vært begrenset midler, og det gjelder alle veier, både på å si stat, fylke, kommune, og Industriarbeidermuseet er et sluttpunkt i denne rekken. Slik at det Industriarbeidermuseet gjør i form av utstillinger, museum og så videre, det er resultatet av de midler og planer man har lagt. Så nøkkelen er et samarbeid, og at man finner ut at ved å gå i takt, steg for steg framover, så kan vi få til langt mer enn det vi har gjort til nå. Og så man kan godt si at vær nå litt tålmodig, fordi det å få status som verdensarv, det gir et såkalt forvaltningsansvar som er å ta vare på. Og det er jo mange steder i verden som er i et veldig, veldig dilemma, at det å ta vare på kommer i konflikt med å gjøre tilgjengelig, at det skal brukes. Og vi trenger ikke å gå ut i verden. Vi kan reise til Bryggen i Bergen, så er det jo der at de må begrense hvor mange besøkende de tar imot. Drar du til vestnorsk fjordlandskap, til Geiranger, så lurer de jo på om de gjør klokt i å ta imot så mange cruiseskip. Det er ikke vår situasjon. Røros har vel en million besøkende, og det går nok tålelig bra. Vi har et stykke vei fram dit, så vi kan ta imot mot flere. Men jeg tenker jo også at hvis du setter passeren midt i Oslo og slår en ring 2 timer radius ut fra Oslo, så treffer du vår verdensarv og ingen andre. Det er 5-6 timer å reise til Røros, og det er 8 timer eller mer å reise til Bergen og fjordlandskapene. Så vi er jo i nærområdet for 2 millioner mennesker. Og det er der vi må se at vi har mulighetene. Og samtidig at vi må egentlig tenke også at vi skal kunne ta imot folk fra andre kanter av verden og kunne gi dem en opplevelse. Ja, så den er kortere den turen fra Oslo enn disse her 2 japanerne som
kom för att se på Holta-kanalen för när de höll på där de tog tåg och båt till Notodden för de hade hört om att i Norge där blir det byggt en 900 meter lång kanal nå med kraftstation igen. Sveriges ambassadör i Tokyo Oscar Wallenberg han sa till japanerna ni måste åka till Notodden. Han sa det, ja. Sameide var lite förtvivlad för de var ju inom på Hydro och ville kika in i det mest hemliga de hade och ja. Fåre samtidigt som de alltså ville se Holta-kanalen och det finns i gästeboka till Tinfos admini fina japanska tegn om det är hirigana eller katakana eller kanja de har skrivit det är inte så viktigt men de skrev lite engelsk också och var väldigt förnöjd och så tar de den transsibiriska järnbanan hem igen så möjligheten är obegränsad och det är ju lite det minner mig på att allerede sommaren 2015 vi fick besök av ett japansk filmteam som laget en tv-serie som heter Reiser i vann. Och de reiste världen runt på vann och laget säkert goda programmer och kom rätt från New York. Regissören han virket för mig som om ja, han hade ju landat då, men han hade kanske inte sovit så mycket på flyget. Så de ville väldigt gärna se på fossene våre och jag måste nog säga si att vårflommen är över. Ja, men då reiser vi och ser på Rjukanfossen, sa de. Och jag måste säga si, då har det kommit 100 år för sent. Ja, men vi reiser upp dit likväl. Och vi gjorde ju det då, men det svarte ju inte helt till vad de hade föreställt sig. Men det morsomme var att det gick mot kväll och så reiste vi ju vidare då och kom upp till Skinnarbu och Mösvanndammen och solnedgången. Och då satte de igång och filmade och var väldigt väldigt begeistrad och förnöjd likväl. Och då fick vi en påminnelse om att denna världsarven den startade i Vinje. Och naturen vår den har mye å by på for folk både fra Norge og hvor som helst i verden de måtte komme fra. Mitt store ønske er jo når Tinnefossen går og sitter helt ut på pynten der på en fin platting med en halvliter i handa, se på fossen og filosofere over livet, Trond. Det gleder jeg meg til. Ja, det var nok slik at Theodor Kittelsen opplevde at de skrudde på vannet, i hvert fall i Rjukanfossen. En og alene til ære for han. Men ja, det kan komme en og annen vårflom og litt vannføring, så kanskje kommer den dagen.